Nei, men de produktene, jeg bare lurer på, hva er det man liksom, hva er silikon, hva bruker du silikon til? Men du... Nei, det er jo puppene da. Det er det, ja. Ja. Og, men og akryl? Neilene? Ja. Neiler, ja. Og botox? Det er panna. Og det der Restylane, hva er det? Det er leppen. Å ja. Så de leppene, du har gjort noe, eller hva har du gjort? Er det derfor du har sånne tykke lepper? Det har du betalt for? Ja. Yes, der er jo jeg ganske heldig, for jeg har sånn nøtteallergi, så hvis jeg vil... Hvis jeg vil ha litt tykke lepper, så trenger jeg bare å få i meg en pianøtt.